I en travel hverdag kan denne oppvaskmaskinen bli din nye bestevenn. Med Miele's Quick Power Wash-program blir oppvasken skinnende ren på mindre enn én time. I kombinasjon med Miele's UltraTabs Multi. Med denne modellen har Miele redusert vannforbruket betydelig, og den vasker fra bare 6,5 liter på automatikkprogrammet. Noe som er mye mindre enn det det ville ta å vaske samme mengde oppvask for hånd. Med startforvalget kan du programmere programstarten opp til 24 timer i forveien. Og hvis du synes det er stas å spare ekstra mye på strømregningen, kan du for eksempel forhåndsprogrammere maskinen til å vaske om natten, hvis det passer best. Det er ikke hver gang du vasker en oppvask at maskinen blir helt full. Det behøver du ikke bekymre deg over lenger, siden modellen er utstyrt med funksjonen halvfull. Maskinen registrerer selv mengden av oppvask i maskinen og tilpasser deretter hvor mye vann og strøm som trengs for å vaske den helt ren. Dermed slipper du å vente til maskinen kan fylles helt før du kan vaske, samtidig med at du sparer på strømmen. Modellen har en fleksibel og romslig innredning. Du får blant annet en høydejusterbar overkurv som lett kan innstilles i høyden og vippes, så den passer til det som skal i den. Det er til sammen 9 stillinger å velge mellom, så du burde lett kunne finne riktig innstilling til oppvasken din. Bestikkbrettet øverst i maskinen er perfekt til å skille bestikket fra hverandre, så det verken riper eller dekker over hverandre. Glass har en tendens til å bli utsatt for altfor høy varme i oppvaskmaskiner, og derfor kan du oppleve at glassene får glassbest eller er stygt hvitt belegg. Miele har tenkt på dette, og har derfor utstyrt modellen med en spesiell glasscare-teknologi som sikrer at glassene blir rengjort så skånsomt som mulig og bevarer utseendet. Og skulle det være noe du er i tvil om, sitter vi klare til å hjelpe deg over telefonen.